Hjertelig velkommen til deg, Aurora. Takk. Du, nok et år for et år. Ja. Føler det er den tralten vi har hver jul. Det er det sånn her, herregud, Aurora, for et år du har. Og jeg føler, i år er jo ikke noe unntak på en måte. Nei, jeg husker når jeg satt hjemme og tenkte sånn, ok, nå i januar, og så på kalenderen min, så tenkte jeg sånn, for et friår, sånn deilig sånn pauseår. Men nå når jeg sitter og ser tilbake, så jeg har jo ikke vært et pauseår i det hele tatt. Det er jo i år jeg har på en måte gjort mest, nesten. Du har vært utrolig mye på reise. Ja, i Australia, i Asia, i Sør-Amerika, Europa og Amerika. Altså, det var Afrika igjen. Det har jeg lyst til å dra. Ja. Men du, når du var i Sør-Amerika, Ja, det er jo ikke så lenge siden. nei, Hvordan var det? det var kjempegøy. Det var helt magisk, faktisk. Ok, Helt hvorfor det? nydelige folk. Sånn folk som gir så mye varme og kjærlighet. Veldig sånn delekultur. Hvis du skal ha en øl, så kjøper du en stor øl, og så for alle sånne små glass, så deler man den ølen. Og det er så fin sånn. Det er fantastisk. Og så jeg koser meg veldig mye. Fikk ikke farge, så det er jeg veldig fornøyd med. For det vil du ikke ha. Nei. Og så var det veldig sånn. Det var veldig vakkert folk. Veldig åpne. Men vi har jo snakket om før, altså du har jo sagt det tidligere når du har vært her, Aurora, at du ikke skjønner hvorfor det er så mange som elsker så høyt å være på turné. Og nå, du driver jo på, liksom. Du reiser rundt og drar dritlangt. Hvordan, altså endrer det seg nå etter hvert som du kommer lenger i karrieren? Ja, kanskje litt. Hvordan da? Altså hver gang man har turnert, så får man mye igjen for det. Og så blir hver gang man turnerer, så blir det litt bedre å turnere. Kanskje enkelt rom, i stedet for dobbelt rom. Ja, man får bedre økonomi, litt mer sånn, man får mer frihet. Litt mer frihet. Ja, og så blir vi mer og mer sammensveiset. Og gjengen som jeg har med meg når vi er på tur, er en veldig fin gjeng som jeg merker er flinke å fortelle meg at de setter pris på å være med. Og da blir jeg veldig glad. For da føler jeg at det er rett energi for det oppdraget vi er på. Ja. Det er godt å høre at det er god stemning i gruppa. Ja, jeg er veldig. Det Jeg har jo alltid vært det. Jeg har hatt kjempefine folk med meg alltid. Og det virker det som veldig mange av dere artister heldigvis er velsignet med, at dere har så gode og trygge folk rundt dere. Ja, det er jo mest gode folk i verden. Heldigvis. Det er jo det. Ja. Altså i virkeligheten, ikke på nyhetene, men i virkeligheten er jo det. IRL så er det sånn. IRL, hva betyr det? In real life. Ja, ok, som ja. Det må du lære. Ja, fordi på barneskolen var jo RLE, det var jo religion. Ja, stemmer. Jeg trodde du sa det. Ja. Jeg tenkte, hvorfor det var rart? Ja, det hadde vært litt rart, faktisk. Men hva vil du trekke fram som liksom høydepunkt i år, da? Jeg fikk jo leilighet i år, da. Yes! Herregud, Ja, fantastisk! min første leilighet. Gratulerer! Det var veldig kjekt. Er du leilighetseier? Ja, eier leilighet. Rått. 7. juni. Det er veldig gøy. Ja, jeg har fått en svær bokhylle som er så stor. Og så er det er kjempekoselig. Og så er det koselig å dra på besøk til mamma og pappa. Og så blir det mye mer spesielt, fordi at vi setter mye mer pris på at vi får se hverandre. Ikke at vi ser jo hverandre ikke så ofte, så vi setter jo alltid pris på det. Men det er veldig kjekt. Enda gøyere å komme hjem. Ja. Vi skal snakke mer med Aurora på P3 straks, og dessuten så skal hun selvfølgelig gi deg livemusikk. Du hører fortsatt på P3, og Aurora er fortsatt på plass i studio. Og Aurora, mens du har vært ute i verden og koset deg / jobbet veldig hardt, så har det jo skjedd ting og tang. Deriblant så har jo MeToo-kampanjen gått sin gang. Ja. Og du har jo også vært med på oppropet her hjemme når musikken stiller. Hva var det som gjorde at du engasjerte deg i det? Det var egentlig helt tilfeldig at jeg tror jeg så Trine fra kontoret her. Fra her kontoret? Ja. Så hun hadde en post det er Facebook. Og så leste jeg det. For jeg er jo så mye vekke, så jeg får ikke alltid med meg ting. Nei. Så jeg følte meg skikkelig heldig som fikk med meg dette. Jeg er aldri på Facebook heller, nesten. Så det var veldig sånn tilfeldig at jeg så det innlegget der hun hadde delt det. Og så jeg tenkte jeg så utrolig fint. For det er på en måte fokus. Og som en kvinne i musikkbransjen så har jeg ingen problem. Så var jeg veldig giret på å være med og kjempe. Men så var det også veldig sånn fint skrevet, for at vi fokuserte på en gruppe, samtidig som vi og var veldig sånn, det er veldig sånn generaliserende mot alle som er offer, at det er aldri offeret sitt feil, uansett hvem offeret er. Og så er det viktig. Ja, for hvorfor tenker du at det er viktig at folk åpner opp og deler historiene sine? Jeg likte, det er livsviktig, og spesielt akkurat den måten å dele på, fordi at jeg liker veldig godt
når vi kan unngå at vi kan dele våre egne vonde historier uten å henge ut andre folk. Og det likte jeg veldig godt med denne kampanjen da, at det var veldig sånn, det var bare en sånn svær bølge som jeg forteller alle som har et slags mørke inni seg da, som de påfører andre, som forteller de at vi vet hvem du og du kan ikke drive på sånn, og at du ikke usynlig lenger, en sånn skurk i skyggene, du en skurk i lyset, og det veldig sånn fint, veldig sterkt, og jeg ble veldig giret når jeg leser om det, og jeg synes det kjempeviktig at folk får vite at det ikke bare du, at det mange som har hatt det sånn som deg, så du kan snakke med. Og det viktig å snakke om alt. Det skal vi også prøve på, Aurora. Snakke om alt, altså. Og her i studio Aurora på plass. Jeg skal snart gi deg splitter ny musikk. Og det har skjedd mye det siste året for Aurora, men det har jo også skjedd ganske mye i musikkbransjen, kanskje særlig i Norge det siste året. Det har jo vært et helt utrolig år. Og på mange måter så det litt gøy at du sitter her nå som på tampen av dette året, fordi da du dro ut i verden, så var jo du på en måte en av de første i nå en veldig lang rekke med folk som reiser ut og blir tatt imot med åpne armer. Hvordan det for deg å se alle som har kommet etter? Nei, det veldig kjekt. Jeg synes det helt fantastisk å se. Og det mange, jeg veldig, nesten alle, jeg veldig stolt av de på en måte som bare mennesker også. At de sender veldig sånne fine signaler og fokus på mange sånne fine ting, som å være sterk og jordnær og være litt, altså sånn, jeg liker det veldig, veldig godt. Og så det gøy å se at jeg blir veldig minnet på ting jeg har gjort når jeg ser at sånn, alle festivalene, alle tingene og prisene som blir gitt, og så ser jeg at det faktisk en slags plan som nesten alle går gjennom. En sånn viss sånn løype. Sånn en reise, liksom, ja, og det veldig sånn interessant å se, for det en sånn løype. Så når du ser på Sigrid nå, så det sånn der, herregud, det gjør jeg, og jeg var der. Og så det videre til der, og så Roskilde, Slottsfjell, og så Nobels fredspris, og så vinner man kanskje, og det så fint å se at, måte, ting, at det har en slags sånn løype, som man bare må gjennom. Og så husker jeg også de festivalene som var ganske slitsom, da de ikke hadde noen ting, og da de mast bagasjen din, og der det var veldig rotete. Og da blir jeg sånn, da kan jeg sende en melding kanskje og si sånn, jeg husker det var veldig slitsomt. Fordi at ja, men gjør det? Altså, sender du meg og Sigrid prater litt. Hun veldig kul. Det vet jo alle. Ja, det vet i alle. Hele verden. Men hun har jo gått mye. Hun opplevde jo alt på en veldig annerledes måte enn jeg gjorde. Hun var allerede ganske sånn klar artist. Eller sånn, var godt rustet, på en måte. Når hun begynte. Jeg var jo mye mer sånn og så visste ingenting og hadde ingenting. Jeg var ikke klar for noe. Nei. Ingen uklar for noe, men Sigrid sin opptrapping har vært mye raskere, tror jeg. Gøy. Det jo gøy, men det stressende også. Ja. Jeg tror på. Altså, blir du litt sånn mor da? Får du lyst til å sende sånn husk å dra på yoga og puste og sånn, eller? Nei, men jeg har sagt at hvis det noe, så kan hun bare spørre. Fordi at jeg husker veldig godt sånn på noen ting. Men hun veldig flink da, modig. Absolutt, det utrolig gøy. Men det gøy å ha en venninne som vet litt sånn hvordan, det jo ingen som vet hvordan dette livet Nei. Det helt rart. Ja, fordi utenfra så det bare sånn, å fy fader, for et liv dere har, det ser dritgøy ut. Det bare i hele verden, alt ser liksom awesome ut. Så det litt sånn vanskelig å si sånn, ja, men... Ja, det veldig gøy å kunne prate om sånn, at man kan bli lei av hotell, for eksempel. Ja, for det kan være litt vanskelig for folk flest å forstå. Ja. Du skal få en liten utfordring av meg. Veldig, veldig snart, men først på P3 så skal du få denne. Da vi tilbake i studio her sånn. Det vil si, vi har jo vært der hele tiden. Musikken kommer jo også ut fra studio, of course. Aurora på plass, og skal nå få en liten utfordring. Den julerelatert. Ok. Og den musikkrelatert. Den altså julemusikkrelatert. Du skal få høre introen på julelåter, og så skal du på bakgrunn av den introen fortelle meg hvilken sang det Så skal vi se hvor mange du klarer. Du skal få en liten remse her. Du må vite låt og artist. Nei da, du holder med låt. Okay. Ja da, ta det helt med ro. Ja. Vi klare? Ja. Her kommer første. Hvilken julelåt dette, Aurora?
Høres ut som en mer moderne julelåt. Det helt korrekt. Det Maria Mena. Og spørsmålet hadde Aurora rett? Ja, det hadde hun. Og det høres ut som, Her kommer fasiten. Den skal du få godkjent på. Vi går videre til neste. Hvilken dette? Dette lyder du liker. Sånn her hører på mye. Hva med det da? Det I'm Dreaming for a White Christmas? Det det ikke. Det en av de. Winter Wonderland. Det det heller ikke. I wish you a very Merry Christmas. Det det heller ikke. Det Da har du fått 3 sjanser. Det synes jeg for mye. Da blir det stryk på den. Svaret kommer. Chestnuts roasting on an open fire. The Christmas Song. The Christmas Song, det den heter? Jack Frost nipping. Jeg må kjøpe den da. Ja, den skal du ha med deg. Den skal du høre på jula. Her kommer neste. Ja. Feliz Navidad. Det selvfølgelig helt korrekt. Jeg skal måtte si Dad. Veldig bra, Aurora. Nå har du 2 av 3. Du har ikke gærlig det. Jeg veldig stolt. Her kommer neste. Nei. Stjerne skinner i natt. Det helt riktig. Da har du 3 av 4. Stemmer det. Den hellige time, den begynner egentlig om sånn cirka 7 minutter når Aurora skal synge julesang. Neste. I wish you a very Merry Christmas. Eller et eller annet sånn. Very Merry Christmas. Det ikke helt riktig, men jeg Hva tror... det titlene? Ja. Very Merry Christmas. Nei, nesten. Eller det I wish. Det Have yourself a very Merry Christmas. A Merry Christmas. Ja, det bra. Dra sånn amerikansk aksent, så sånn det riktig. Neste. Drummer Boy. Det var I hvert fall en tromme der. Stemmer. The Little Drummer Boy. Og her kommer neste. Og siste. Mariah Carey. Hun Hva heter den da? All I want for Christmas is you. Ja. Du liker den, eller? Altså, alle gjør det etter at hvis du har sett Love Actually. Ja. Så du ikke... Ja, jeg bare begynte å lure om du var den eneste I verden som ikke likte den. Nei, jeg liker alle julesanger. Ja, du liker alle julesanger. Ja, men så bra. Julesangen du skal gi oss I dag dog cirka stikk motsatt av denne. Du skal nemlig by oss på Det heve rosesprunget litt senere. Du skal også få helt ny musikk fra Aurora, og det skjer om 3 små minutter her på P3. Da har det blitt tid for livemusikk her på P3. Aurora på plass I studio og har vært så grei å ta med seg en helt ny låt som vi aldri har hørt før. Og jeg vet jo, Aurora, at det sitter faktisk ikke bare en hel haug her I Norge og venter på ny musikk fra deg, men det sitter jo på en måte en hel verden og venter på at du skal lage nye ting. Jeg kan bekrefte, hun har laget nye ting, og her en av de låtene Animal Soul live på P3. Vær så god. I can remember times when it used to be warmer, lying inside the bodies of our mothers. I can remember light coming through her skin, and the first time it hit my eyes as she wrapped me. I'm a child with an animal soul. I don't belong here. I don't belong anywhere. I'm a child with an animal soul. I don't belong
moving across my mind like a beautiful dancer. I am here to tear what makes me hollow. In a world of hate, we are forced to swallow. I'm a child with an animal soul. I don't belong here. I don't belong anywhere. I'm a child with an animal soul. I don't belong here. I don't belong anywhere. Funny how we're free to walk around, still our feet are forced to walk the ground. Even when we die, we're deeper down, down, down. Even when we die, we're deeper down, deeper down. Nå var det nettopp vitne til et ganske eksklusivt og magisk øyeblikk. For aller første gang fremførte Aurora Animal Soul live på NRK P3, en helt ny låt. Og Guruland, så fin den var. Jeg kan glede deg med at Aurora skal gi deg mer. Hun skal nemlig by deg på Det Hev Rose sprunget straks. Da er det endelig klart for mer livemusikk her på P3, og det er veldig staselig besøk i studio. Aurora er her og har nettopp bydd oss på helt ny musikk, og nå skal hun også sikre jula for alvor med en av de aller fineste julelåtene eller salmene som bare er så nydelig som det kan få blitt, på en måte. Dette her er Aurora som gir deg Det Hev Rose sprunget. Det hev ei rose sprunget ut av en rot så grønn som fedrene sunget av gjesserot og var en blome blid midt i den kalde vinter ved mørke midnattstid. Om denne rosa ene er sagt Jesajas ord. Maria meg den reine bar rosa til vår jord. Og Herrens miskunns makt. Det store under jordet som var i spådomssak.
Der kjente jo jeg at du vet, jeg føler det er sånn man bare ser på når ting blir animert, sånn at man ser sånn øyne som fyller seg opp av vann, og så blunker man, og så drypper det ned på genseren. Aurora, du vet hva jeg mener? Ja, sånn fikk jeg nå. Da du sang den. Jeg har et veldig spesielt forhold til den låta. Jeg elsker den, og da jeg så på e-post at det var den du skulle ta, så tenkte jeg bare, ja, da er det bare å ta med Kleenexen inn, fordi ja, det var helt sjukt fint. Det er altså en så fin låt. Eller låt, kan man kalle det? Det er et mesterverk. Ja, det er et verk. Det er et veldig fint verk. Ja, og du er litt opptatt av, altså den teksten er jo et språk som vi ikke bruker lenger. Ja, det er veldig gammelt. Ja, og så hver gang vi skal synge en låt, så må jeg forstå veldig sånn meningen i den. Så i dag tidlig, så gikk jeg gjennom teksten sånn skikkelig, og skrev ned, og søkte opp alle ordene som jeg ikke forstod, sånn juvleg og Einar. Og så ble det veldig sånn, låten ble så mye finere når jeg forstod hva det faktisk var det handlet om, og så ville jeg at alle her skulle vite at i andre vers så sier jeg om denne rosa Einar er sagt i Jesajas ord. Og det er så fint fordi at Einar, det betyr når en plante eller en blomst har egenskapen til å hele eller helbrede, at denne rosen skulle liksom helbrede verden. Det er fint. Ja, det er veldig fint. Og det hadde vært ganske flaks hvis det hadde vært noen av de der ute. Ja. Litt flere, på en måte. Ja. Hvis det er lov å ønske seg til jul. Du, Aurora, i tillegg til at du er opptatt av å elske musikk og språk og så videre, så er det jo ganske tydelig på din Insta-konto at du også er veldig opptatt av klær. Ja. Hvorfor synes du det er spennende? Jeg vet ikke hvorfor. Jeg begynte veldig tidlig å bry meg om, eller å bare kle meg akkurat sånn som jeg ville. Fordi man finner en slags sånn trygghet, sånn at man tar allerede et valg. Og om man ikke tar noe valg i løpet av en dag, så har jeg allerede tatt det valget. Og så vært litt modig. Eller det var det jeg følte i den tid. Nå er jeg så vant til det, så i dag tenkte jeg at jeg skulle kle meg litt sånn avslappet. Men jeg har på meg det som er et stort skjørt. men jeg er veldig glad i å føle meg litt sånn eventyrlig, at jeg kan, hvis jeg har lyst til å fantasere om at jeg er i en film på 1800-tallet, når jeg tar toget, så må jeg være kledd til det. Så jeg kler meg sånn at alle fantasiens eventyr skal bli vel tatt imot av virkeligheten, skjønner du? Og så er det i hvert fall mitt valg å være annerledes. Det er ikke noen som pusher det på deg? Som pusher det på meg. Det er i hvert fall jeg som har gjort det. Det er deilig. Hva er det Aurora har på seg på julaften da? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg må ha på meg noe som er fabulous. Ja, åpenbart. Ja, åpenbart. Men vil det da avhenge av hvilken liksom, type fantasi du er i den dagen? Ja, det vil det. Ja. Så det kan jo være alt fra liksom... Ja, enten en slags sånn fe, eller noe veldig sånn 1920-talls. Sånn at jeg kan lates som at vi er en sånn familie på 1920-tallet. Ja, det hadde vært jul. Blir foreldrene dine med på det også, eller? Ja, det tror jeg de blir. Ja. Pappa har jo bart. Ja, det passer bra. Det blir veldig bra. Min mor har ikke det. Ikke søsteren min her. Tusen takk for at du kom til oss, Aurora. Takk selv. Og så gleder vi oss jo veldig til det neste år, fordi da må det vel komme noen nye greier. Ja, jeg reiser faktisk ned i januar til Frankrike. Og da skal jeg jobbe med i hele Frankrike. Skal jeg jobbe med noe viktig. Ja. Men det kommer til å vise dere neste år. Så snart altså, kommer det noe viktig fra Aurora. Det gleder vi oss til. Tusen takk for at du kom. Takk for meg.